Høyre har foreslått en økonomisk ramme for kommunesektoren både i 2009, 2010 og 2011, som hadde gitt kommunene et økonomisk handlingsrom på linje med regjeringens opplegg. Vårt alternativ innebærer imidlertid at en større andel av inntektene hadde kommet gjennom at kommunene hadde fått beholdt en større andel av egne skatteinntekter. Men i motsetning til regjeringens opplegg ville et samlet opplegg fra Høyre ha betydd en jevnere vekst for sektoren, fortsatt fokus på effektivisering og fornying, og forventninger til sektoren i samsvar med de økonomiske rammene. Kommuneproposisjonen for 2012 inneholdt få overraskelser. Den rød-grønne regjeringen fortsetter en politikk der kommunene får stadig mer begrenset politisk handlingsrom, hvor staten fortsetter sin sentraldirigering, og hvor verdien av næringsutvikling i egen kommune ikke blir honorert. Komiteens medlemmer fra Frp, Høyre og KrF viser til at den tradisjonelt har kunnet dele den statlige styringen av kommunene inn i to hoveddimensjoner: styring av målsettingene eller styring av virkemidlene. Styring av virkemidlene i forhold til kommunene har tidligere vært mye brukt, f.eks. gjennom øremerking av midler. Under dagens regjering ser vi imidlertid at styringen er dobbel. Riktig nok reduseres andel øremerkede midler, men styring gjennom andre føringer som forskrifter, regelverk og lover har økt parallelt med den statlige styringen av målsettinger på vegne av kommunene, gjennom både rettighetslovgivning, maksimalprising på ulike tjenester og målsettinger som f.eks. full barnehagedekning. Denne dreiningen innskrenker handlingsrommet til de lokale beslutningstagerne, og vi mener at regjeringen Stoltenberg har skapt en stor forventningskrise i Kommune-Norge. Gjennom media og i den politiske debatten skapes det inntrykk av at Kommune-Norge har fått økte midler til å forbedre tjenestetilbudet. Etter vår mening er dette feil. Kommunesektoren har hatt store utfordringer knyttet til kostnadsveksten. Regjeringen har ikke vist evne til å ta inn over seg disse nye utfordringene som kommunesektoren står overfor. Kommunens utgifter har de siste årene økt mer enn det regjeringen overfører. Praksisen fra dagens regjering er at kommuner får tilskudd det første året et tiltak blir innført, men at regjeringen deretter fjerner tilskuddet. Denne praksisen medfører at kommuner blir pålagt oppgaver som ikke er fullfinansierte. Dette bekreftes bl.a. i PwC og KS sitt FoU-prosjekt «Hvem tar regningen? Er statlige reformer fullfinansierte?», hvor bl.a. barnehagereformen og dens finansiering evalueres. Under dagens regjering har kommuner og fylkeskommuner fått stadig flere lovpålagte oppgaver uten at finansieringen følger med. Dette medfører at kommunene må kutte i sine øvrige ansvarsområder. Frihetsbehovet for Kommune-Norge må også innebære frihet fra underfinansierte reformer. Regjeringen truer på mange måter kommunenes frihet, gjennom manglende finansiering og løfter som stiller lokalpolitikere i utfordrende situasjoner, fordi de ikke er i stand til å levere det som forventes av dem. Friheten til å kunne prioritere i tråd med lokalpolitiske ønsker har dermed blitt svekket. Den viktigste friheten for kommunene er likevel frihet til å gi gode nok tjenester og frihet til lokal tilpasning. Det som truer denne friheten er først og fremst at det ikke er ressurser til å utvikle og vedlikeholde kompetansebaserte, stabile og lokalt tilpassede tjenester på de områder som vurderes som de mest sentrale: skole, helse og omsorg. En forenkling fra dagens system til en tonivåmodell med kun stat og kommune vil bidra til effektivisering. Høyre mener at utover kvalitetskommuneprogrammet har regjeringens arbeid med fornying i kommunesektoren stoppet helt opp. Kommunene er nå inne i et tøft arbeid med omstilling og effektivisering for å få utgiftene i samsvar med inntektsnivået. Hvis ikke kommunene i dette arbeidet får muligheter til å omstille og effektivisere for å få mer igjen for pengene, blir konsekvensene reduksjon i tjenestetilbudet, redusert kvalitet, parallelt med økte forventninger som følge av regjeringens retorikk. Regjeringen varsler i kommuneproposisjonen at den vil fremme forslag om lovfesting av samkommunemodellen. KS og kommunene selv har uttalt seg klart mot en slik ordning. Og Høyre stiller seg kritiske til at regjeringen allikevel ønsker å fremme en proposisjon om samkommune og økt byråkrati. Vi vil naturligvis komme tilbake til dette når saken blir fremmet for Stortinget. Men vi viser allikevel til, og så viser vi videre til en uttalelse fra KS landsstyre i fjor, 28. mai, der de sier at regjeringen foreslår at skatteinntektenes andel av kommunesektorens inntekter reduserer fra 45% til 40%. Det står riktignok i innstillingen 4%, men det er altså en feil som må rettes opp. Skattesvake kommuner vil tjene på det, men kommuner hvor innbyggerne bidrar med mer skatt taper. Landsstyret i KS mener at lokal forankring av inntektene er viktig for det lokale selvstyret.
Vi deler denne oppfatningen og mener at kommunene må få beholde minst halvparten av egne skatteinntekter. Det er viktig at kommunene stimuleres til å drive aktivt nærings- og utviklingsarbeid, slik at den kan bidra til økt verdiskapning og vekst i skatteinntektene. Ved stadig å redusere skatteinntektenes betydning for kommunene motvirker regjeringen en slik utvikling. Det er svært viktig at kommunene får beholde deler av selskapsskatten lokalt. Det skaper et viktig grunnlag for kommunene for å kunne føre en positiv og framtidsrettet næringspolitikk. Med regjeringens opplegg hvor den reduserer skatteandelene til kommunene til 40% og heller ikke lar kommunene beholde en del av selskapsskatten, er insentiver for utvikling av en vekstkraftig næringspolitikk i kommunene effektivt fjernet. Dette er svært uheldig og sender signaler om at kommunenes innsats på dette området er av liten betydning. Det er stikk i strid med hva Høyre mener. Og derfor så har gledelig nok både Høyre, Frp og KrF samlet seg om forslaget om at Stortinget ber regjeringen sikre at 4,25% av selskapsskatten tilbakeføres til kommunene. Det er gledelig at en samlet opposisjon nå slår fast at kommunene skal ha noe igjen for å legge til rette for næringsutvikling og arbeidsplasser. Dette passer naturlig nok ikke inn i regjeringens blinde tro på omfordeling. Trekk alt inn i statskassa, del generøst ut igjen til kommunene. Det er regjeringens motto, og det hørte vi også i representanten Ingalill Olsen sitt innlegg, der hun snakket om at kommunene skulle få gleden av å forvalte det som staten delte ut, i stedet for å tenke på at de skatteinntektene som skapes lokalt, og de inntektene som skapes lokalt faktisk er kommunene sine, men blir da sendt og trekt inn til statskassa og for så bli delt ut igjen. Kommunene vil få en økning i sine frie inntekter på mellom 3,75 og 4,25 milliarder kroner i 2012. Kostnader knyttet til den demografiske utviklingen er på om lag 2,1 milliarder kroner og må dekkes av veksten i frie inntekter. KS forventer en høyere utgiftsvekst enn hva regjeringen forutsett. Så over til noen fagområder som kommunene har ansvaret for. Barnehager er et av dem. Høyre er opptatt av å sikre et godt kvalitetsmessig og mangfoldig barnehagetilbud for alle barn. Og jeg vil vise til Høyres tidligere merknader om delkostnadsnøkkelen for barnehagene, hvor Høyre var kritiske til bl.a. utdanningskriteriet som fordelingskriterium. Statssekretær Sandbakken i Kommunaldepartementet sier til Kommunal Rapport 27. mai 2011 at utdanningskriteriet viser tegn til å bli svekket, da det ettersom flere benytter tilbud om barnehageplass har mindre betydning for etterspørselen etter barnehageplass. Regjeringens egne beregninger viser at det ble opprettet om lag 1100 flere heltidsplasser i barnehagene enn anslått i 2010. Dette tyder på at utdanningskriteriet som et objektivt og rettferdig fordelingskriterium er ytterligere svekket. Høyre er bekymret for at dette fører til en skjev fordeling av tilskudd mellom kommunene, noe som til sjuende og sist går utover barna, foreldrene og de ansatte i barnehagen. Vi er også bekymret over at den pedagogiske bemanningen i barnehagene er svekket, og at mange private barnehager opplever usikkerhet om hvilke økonomiske rammer de skal forholde seg til etter at ny forskrift om likeverdig behandling ved tildeling av offentlig tilskudd trådte i kraft 1. januar 2011. Også innenfor det kommunale barnevernet er det store utfordringer. Det har blitt behørig debattert i denne sal mange ganger. Jeg går ikke videre inn på det, men viser til de lange og mange merknadene som opposisjonen har om barnevern i innstillingen. Vi står på terskelen til en valgkamp, der flere tusen kandidater for første gang har stilt seg til disposisjon, er motiverte og ønsker å være med og utforme sitt lokalsamfunn. Jeg og Høyre ønsker å gi disse kandidatene større tillit enn det regjeringen vil. Vi ønsker å gi kommunepolitikerne rett til å være herre i eget hus. Vi vil redusere den statlige dirigeringen og overstyringen. Vi vil gi kommunene redskap som gjør at næringsutvikling lønner seg. Og vi vil at lovlige vedtak fattet i kommunale organ, folkevalgte organ, ikke skal kunne overprøves ved bruk av statlig skjønn av byråkrater uten folkevalgte verv. Vi vil ta lokaldemokratiet på alvor. Vi vil at de topp motiverte førstegangskandidatene skal være like entusiastiske ved utløpet av neste valgperiode som det er nå rett før valget. Norske kommuner må få større frihet. Vi trenger en frihetsreform for Kommune-Norge. Da blir det replikkordskifte. Første replikant, Håkon Haugli. Deretter Heikki Holmås. Haugli.
Representanten Helleland sikkert enig I at det forskjell på å være på fest og det å måtte kutte I kommunebudsjetter. Ved flere tidligere korsveier og også I merknaden til årets kommuneproposisjon har Høyre tegnet et dystert bilde av situasjonen I Kommune-Norge. I debatten om statsbudsjettet for 2010 mente Helleland, sitat, at regjeringens opplegg vil kreve omstilling og, la han til, kutt fra kommunenes side. I går la SSB fram tall som viser en vekst på 10 000 sysselsatte I norske kommuner. Kan Stortinget nå få en innrømmelse fra Helleland at han tok feil da han karakteriserte 2010-budsjettet som et kuttbudsjett? Og kan Helleland forklare hvordan hans beskrivelse av omstilling og kutt forenlig med uttalelser fra Høyres nestleder Jan Tore Sanner om at de rødgrønne har skapt kostnadsfest I kommunene? Hva mener egentlig Høyre norske kommuner på fest, eller de på avmagringsdiett? Eller kanskje sannheten et sted midt imellom, at nøkternhet preger norske kommuner, men at det står ganske bra til? Taletiden over, Helleland. Ja, representanten Haugli hadde mye på hjertet I replikken sin, og jeg skjønner at det vanskelig å få plass til alt, men det som utgangspunktet til representanten Haugli at Høyre visst nok skal ha sagt at det står så dårlig til I Kommune-Norge. Nei, det står ikke dårlig til I Kommune-Norge. Høyre har gitt akkurat de samme rammene for kommunesektoren som regjeringen har gjort, og det begynte innlegget mitt med I 2009, 2010, 2011, og vi kommer antagelig til å ligge på det samme I 2012. Det ikke Kommune-Norge som problemet, det regjeringen. Det regjeringen som overhodet ikke ønsker å gi kommunene tillit, ved at det stadig blir mer sentraldirigering, det blir mer sentralstyring, det blir overstyring, detaljregulering. Og statsråd Navarsete har jo varslet en egen melding om dette, som Stortinget visst nok skal få kanskje rett før valget. Det blir interessant, for det jo en erkjennelse av at denne regjeringen har feilet. De klarer ikke å ta kommunene på alvor gjennom å gi dem faktisk den frihet de fortjener. Neste replikant, Heikki Holmås. Deretter Heidi Greni. Etter min oppfatning komplett uforståelig avslutning fra Trond Helleland til det forrige replikken, all den tid det vi og vår regjering som har sørget for at du aldri har hatt større andel frie midler rundt omkring I kommunene. Kommunene velger selv hvordan det man vil bruke disse pengene innenfor alt det som vi selv mener felles regler og felles fornuftig politikk som fremkommer her på Stortinget. Ellers så merker jeg meg jo at her om dagen så var Bent Høie fra Høyre ute og mente at Oslo kommune sin måte å drive anbudspolitikk på var overhodet ikke riktig I forhold til barnevern og hvordan det ble drevet, og jeg regner vel med at Høyre kommer til å være ute og egentlig ønsker å detaljregulere kommunene på det området. Jeg hjertens enig med Bent Høie, men den beste måten å gjøre noe med det på å skifte ut styret I Oslo. Men jeg skulle spørre I forhold til skatt. Det de rikeste kommunene, Asker og Bærum, som vil tjene på politikken til Trond Helleland. Det finnes ingen dokumentasjon på at det å øke skatteandelen fører til mer næringsutvikling. Helleland? Jeg vet ikke om det var et spørsmål, eller om det var en konstatering fra Holmås sin side, det han avsluttet med. Han hevdet at jeg hadde et uforståelig avslutning av min forrige replikk. Jeg klarte ikke helt å få sammenhengen I det representanten Holmås heller snakket om. Men det han sa, det var jo at det var holdt på å si fryd og gammen I Kommune-Norge, fordi det hadde så mye frie midler. Men jeg viste altså I mitt innlegg at demografi tar veldig mye av de frie midlene. Og så det ikke, altså hvorfor skal regjeringen legge frem en stortingsmelding om den statlige overstyringen av norske kommuner, hvis det ikke noe problem? Det jo åpenbart et problem når statsråd Navarsete gjør dette til en av sine hovedsaker, som jeg helt enig med statsråden I, at Kommune-Norge overstyrt. Fylkesrådmannen I Sogn og Fjordane har startet egen Facebook-side, der han ber om innspill på statlig detaljstyring, overstyring av norske kommuner. Holmås bør lese den meldingen som kommer, og antagelig bli klok. Neste replikant, Heidi Greni. Greni. Representanten Helleland skaper et inntrykk av at økonomiutviklingen har vært dårligere under denne regjeringen enn vi hadde frem til 2005.
For den som kom inn i lokalpolitikken i 2005, og som kjempet at den første saken i kommunestyret var nedsetting av øksekomité for å ha kraftige nedskjæringer i alle tjenesteområder i kommunen på grunn av dårlig kommuneøkonomi, kjenner ikke meg helt igjen. Det fortsatt store utfordringer i å være lokalpolitiker, men nå så går diskusjonen mer på hvor skal vi øke tjenestetilbudet hen, og hvilke nye stillinger skal vi utlyse, i stedet for hvor kan vi skjære ned, og hvem må vi si opp. 10 000 nye stillinger i 2010 tyder jo på at det går rett veien i Kommune-Norge. ROBEK-tallene fra 2005 viser at det var knapt 120 kommuner i ROBEK i 2005. I 2009 hadde vi 42 kommuner. Tyder ikke det på at vi har fått en bedre kommuneøkonomiutvikling i dag? Presidenten ber om at representantene forholder seg innenfor den tildelte taletiden. Helleland? Jo, vi har fått en bedre økonomi de siste årene i kommunene, men når det gjelder 2005, som representanten Greni innledet med, så var jo det beste året for kommunene når det gjaldt økonomi. Da var det en voldsom vekst i kommuneøkonomien etter noen magre år. Og dette reflekterer jo den generelle økonomiske utviklingen i samfunnet. Det kan jo ikke være sånn at kommunene i Norge har en voldsom handlefrihet i de år der staten og næringslivet ellers ligger med brekt rygg. Det har vært en eksplosjon i økningen i Statens pensjonsfond utland sine disponible midler, noe som naturligvis også tilfeller en av de viktigste velferdsprodusentene i landet, nemlig norske kommuner. Så jeg er glad for at det er gått bra med oljeprisen, at vi har klart å sette til side og holdt handlingsregelen, og samtidig gitt rom for økt utvikling i norske kommuner.